Hei igjen, vi er tilbake. Dette er andre episode av Når ulven kommer. Mm-hmm. Hvis dere ikke har sett episode 1, da snakket vi om normalitet og unormal, og føle seg unormal annerledes mot det å være normal. Mm. Denne gangen så skal vi snakke om beskyttelse, altså de beskyttende faktorene for psykisk uhelse. Hva kan man gjøre? Hva kan man tenke? Og så videre for å gjøre at man ikke får det vanskelig. Mm. Da. Når ulven kommer, vi kan jo nevne det. Det her er jo et konsept som vi har kjørt på Litteraturhuset noen år nå i Trondheim. Vi ønsker å bringe psykologien litt hjem til folk. Mm. På den måten at vi mener jo det at folk skal ikke, alle trenger ikke å gå til psykolog. Det er veldig mye som da er helt naturlige reaksjoner, som man kanskje trenger noen få verktøy til å håndtere selv. Så da tenkte vi at vi skulle ta for oss litt forskjellige sånne fenomener da, innenfor psykologien. Snakke litt om hva er det egentlig, og hva kan man gjøre. Så når ulven kommer, blir ulven her. Det er ingen reelle ulver involvert her. Ulven er en metafor på en av psykisk vanske. Når engstelsen kommer, når sinnet kommer, og så videre, ikke sant? Mm. Det er noe med deg, Svein. Ja, og sånn har det vært. Og sånn skal det være. Vi trives sammen. Nå. Ja. Jeg tror du skulle si sånn, og hvis ikke du har sett første episode, så gå og gjør det. Ja, du kan gå og gjøre det. Den ligger blant annet på Trønder TV sin nettside. Ja. Så det finnes. Ja. Og vi tenker jo som at det beste er jo at folk ikke går til psykolog, men hvis du må gå til psykolog, så bør du gå til psykolog, bare så det er sagt. Men vi ønsker også å presentere psykologi kanskje for deg som egentlig ikke er så interessert i psykologi, eller som egentlig tenker sånn, psykologi, hva er det for noe? Mm. Og det er derfor jeg tenker det er viktig, sånn som vi hadde den første episoden da, med å snakke om hva er egentlig normalt eller ikke. Mm. Så i forhold til hvordan skal jeg unngå å få problemer? Mm. Ikke bare psykiske problemer, men det kommer på hva du mener med psykiske problemer. Da. Men for eksempel, det er noen som drikker litt for mye, litt for hissig, det er ikke en diagnose det, men allikevel det kan være greit å passe på, så du ikke mister kontrollen, liksom. Mm. Mm. Hvor er det vi finner deg til vanlig? Akkurat nå er det hjemmekontor. Ja, det har vært lenge. Nei, til vanlig så har jeg kontor på det som heter avdeling Brøstet, som er en sikkerhetsavdeling. Jeg jobber der på kompetansesenteret for, må tenke om man får en så langt navn, sikkerhet, fengsel og rettspsykiatri. Ja. Og i fengsel i Trondheim, på Tunga. Ja. Så der jobber jeg med folk som har gjort alvorlig lovbrudd, drap, voldtekt, slike ting. Mm. Og så er jeg også barnepsykolog, altså utdanningspsykolog, og da jobber jeg med barn. Ja. Men veldig mye så jobber jeg med folk som har fått store problemer, er vel riktig å si. Mm. Ja. Jeg har store problemer med lange ord. Ja. Så jeg er psykologspesialist i klinisk samfunnspsykologi. Ja. Hans-Andreas Knutsen heter jeg. Ja. Og jeg er opptatt av, litt mer opptatt av samfunnet, de prosessene som skjer folk imellom, framfor det der med å sitte og ha individuelle samtaler. Mm. Veldig glad noen gjør det. Mm. Jeg har på en måte litt interesse med annen plass. Da. Slipper helst selv. Hæ? Du slipper helst selv. Om jeg slipper seg selv? Nei, du synes det er greit at andre snakker om disse av folk. Ja. Ja. Jo da, men jeg har også gjort det. Jeg har jobbet på DPS og hadde pasienter, og synes det har vært veldig spennende å lære om det, og møtt mye spennende folk. Da. Mm. Så det var oss, og det var hvor vi jobbet. Mm. Nå handler det da om hva kan vi gjøre for å hvis man har det litt vanskelig, hvordan kan man få det bedre? Mm. Hvis man egentlig har det bra, hvordan kan man se til at man ikke tillegger seg noen dårlige vaner eller andre ting? Da? Mm. Og det er jo, skulle jeg si, det viktigste spørsmålet. Og det som kanskje kan være fint også, å ta en metafor, da. Det ville for eksempel vært telefonen din. Mm. For eksempel hvis du har en telefon,
hva lurt da? Og på en måte tømmer man helt til bare 1% igjen av batteriet, og så tenker, shit, kanskje jeg skal lade, eller vil det være lurt å lade av og til? Mm. De fleste vil forstå det, at det lurt av å lade av og til. Men dessverre så det ofte slik at folk tenker ikke på hvordan de skal løse problemet før de på en måte står midt i det. Nei. Slik at selv om det sånn kjedelig, akkurat som for eksempel, og jeg tar jo faktisk tran da, Ja. Og jeg faktisk holder deg fast. Jeg skryter av det. Og morgengymnastikk. Oh, yeah. og det jo ganske kjedelig og kjipt, og ganske gammeldags kanskje, men det virker faktisk. Mm. Så samme også for å forebygge problemer ellers med hodet og hjertet, så vil det være lurt med sånne helt sånne klassiske, skulle si, kjedelige ting. Da. Mm. Altså det å av og til ta pause, for eksempel. Det merker noen når jeg er hjemmekontor, for eksempel, at den der små pausene rundt kaffemaskinen, det jo forsvunnet. Ja. Og slik at jeg ikke så flink til å ta pause nå som før. Det med å, når du begynner å kjenne at du får lite energi, hva gjør folk da? Jo, de begynner å kutte ut det som morsomt, for de har ikke tid, liksom. Ja, men det jo da du skal ta det til tid. Det da du skal spille squash, eller spille kort, eller prate skit med kompisene dine. Men når folk begynner å miste kontrollen, så bruker de ofte å kutte ut disse tingene der. Ja. Så de vanlige rutinene med de tingene vi vet er viktige, menneskelig kontakt, ikke drikke for mye, sove ordentlig, det på en måte basis, i hvert fall. Folk vet det, men folk gjør ikke det likevel. Nei. Mm. Nei, ok. Så større bevissthet på det. Større bevissthet, og kanskje også noen rutiner. Ja. For i hvert fall, jeg møter fryktelig mange folk som har problemer. De vet hva som er problemet. Ikke sant? Hvis du har vært utro for fjerde gangen, så bør ikke det være som en bombe at du skal ikke være utro. Og du skal ikke drikke det dritings på julebordet og ha sex med sekretæren på kopimaskinen. Liksom. Liksom, vi vet det. Men spørsmålet at du ikke skal gjøre det. Så innsikt og refleksjon av og til overvurdert. Så det er en fin start altså, å ha innsikt. Men du bør kanskje ha noen rutine. Så hva er det som gir deg energi? Det er første spørsmålet. Og så må du lage noen rutine for å gjøre det. Mm. Akkurat som å begynne å trene. Det hjelper ikke å melde seg inn i sats, liksom. Du må faktisk gå dit. Ja, sånn er. Ja. Ok. Ja, så realiser alle gode intensjoner om å ivareta seg selv. Ja, hvis du for eksempel da vet at du synes du får mye energi av å sitte her sammen med en svein, så må du da lage en rutine der du faktisk gjør det da. For eksempel lage et show på litteraturhuset. Sånn er det. Det jeg mener, for eksempel, derfor jeg trener om morgenen. For jeg vet, hvis jeg ikke gjør det om morgenen, så blir ikke noen den dagen. Men eksempel da, fra mitt liv. Jeg spiller fotball hver mandag med en gjeng kompiser. Ja. Korona, nå er det ingen fotball, alt er stengt, kan jeg ikke gjøre det. Jeg trenger fortsatt treninga mi. Ja. Men akkurat den arenaen er stengt. Sånn at, men da, det der med å liksom da finne en annen plass å trene, eventuelt da spille squash eller jogge eller et eller annet, det er vanskelig. Ja. Så den synes jeg, så hvis jeg ikke får fotballen min på den plassen med de folka, da detter jeg ut av det. Og det er jo en av fordelene også med gode venner. Da. For gode venner vil ofte se før deg, at du begynner å miste kontrollen. Ja. Man sier jo det der å gå på en smell, liksom, eller gå på veggen, men man går gjennom en del sånne lettvegger før du går på den murveien til. Ja. Og så veldig ofte så legger ikke du merke til selv kontrolltapp. Sånn er vi mennesker, at vi generelt vi tror at vi har mer kontroll enn vi faktisk har. Ja. Så veldig ofte så er det andre som blir mer bekymret enn du selv. Ja. Så de vennene dine der, altså det er jo fint, for du har det hyggelig med dem, og det er jo fokus en. Men også det at de kan på en måte, du Hans Andreas, du har vært litt grinig etter det siste. Nei, det har jeg ikke! Jo, ikke sant? Ja. I rest my case. Så det blir viktig. Så både rutiner, men selvsagt den beste måten man kan både forebygge og fange opp, er med å ha gode venner.
Og jeg sier det, for det ikke alle som har gode venner, bare så det sagt da. Så da jo sagt at mitt råd, få deg en venn. Få deg en venn? Ja. Da, takk for oss. Nei. Men det du sier først var det der med å være litt lydhør for tilbakemeldingen. Ja. For det jo de som, for eksempel hvis du et parforhold da, så kan det jo være det at partneren din ser at du begynner å subbe med føtteren når du går og snappy heng med hjelpen. Og så hvis du da har et forhold hvor det går an å si det, at går det helt bra med det? Og hvis du begynner å få høre det av flere, så kan du plutselig stoppe opp litt og si, oi, er det noe som jeg... Nå må jeg kjenne litt dette, faktisk. Ja. Så det var godt tips, tenkte jeg. Og så på det andre, så var det der med å få deg en venn. Altså det der, for det er jo litt sånn... Hva skal jeg si, samfunnspsykologens domene da, det der med at vi er jo flokkdyr. Mm. Altså vi er skapt for å være sammen og interagere. Mm. Og nå har det jo vært veldig fokus på det her med koronatiltak og restriksjoner og sånn, som gjør at det er veldig mye som er helsefremmende for oss, som er døra som blir lukket. Mm. Og vi ser jo det at... veldig mye bekymring for ungdommen vår nå, ikke sant? Hvis man lukker skolen, altså en ting er nå at skolen er en plass hvor veldig mange barn er trygg og har det bra. Og kanskje noen som ikke har det så bra hjem da, som nå plutselig blir låst i det systemet. Ja. Som en annen historie. Vi kanskje kan ha et eget episode på. Men det der med å være sammen, hvor verdien av, sånn som du begynte, verdien av å ta den praten rundt water cooler på jobb. Ja. Den der, kaffemaskinen. Leirbålet, om du vil. Leirbålet, fotballtreninga mi, som har kanskje en verdi utover at vi er 8 tjukke karer som springer etter en ball. Ja. Men der er det en viktig ting å si, fordi det er en sånn, hos menn da, så er det en sånn myte det at folk kommer seg gjennom kriser med å stikke på hytta og sitte for seg selv. Ja. Gjerne å drikke en flaske whisky om dagen. Ja. Og det er da feil. Ja. Men veldig mange, for eksempel, det har vært forsket en del på par som mister barnet i krybbedød, for eksempel. Det er jo en helt forferdelig situasjon. Og der ser man ofte at menn takler det mye dårligere, fordi kvinner på en måte har en tradisjon der de oppsøker hjelp og snakker med venninne, mens veldig mange menn har kanskje ikke så mange venner, og de har ikke noe behov for å snakke, og så de drar heller til på hytta i stedet for da. Og det er ikke bra. Men når du er sammen med folk, så må ikke du snakke om problemet. Nei. Du må ikke snakke i det hele tatt. Mm. Så sosial kontakt og være sammen med en venn, det holder bare, apropos leirbøller, hvis du først skal være på hytta, da, så kan du faktisk være der sammen med en kompis og gå på jakt eller fiske, eller bare sitte i hver sin sofa og se i lufta, for den saks skyld. Men faktisk å være i nærheten av et menneske, som i hvert fall du føler vil det er godt, det er bra. Og forebyggende og reparerende, selv om dere ikke snakker de dype samtalene. Jeg har koppet et eksempel. Mulig jeg nevnte før, men jeg synes det var litt sånn, det var et magisk øyeblikk. Og det var kjærlighet mellom menn. Fordi at jeg hadde en onkel som ble skilt. Og så var det jul, og så var noen onkel der, og så var pappa der, og så var det åpenbart at onkel syntes det var veldig vanskelig. Ikke en kar som snakker så mye om følelser, pappa, heller ikke en kar som snakker om følelser. Så hvordan støtte pappa og onkel da, i det her? Ja. Og så jeg dem satt i hver sin stol ved siden av et bord, sånn. og så sier pappa litt sånn, ja, jeg har hørt noe, hva som skjedde da. Mm. Og så sier onkel, ja. Og så ble det stille lenge. Og så tok pappa opp en whiskyflaske, og så bare liksom satte over liksom, til han. Ja, så. Ja. Ja. Og så var det sånn, og det var dems måte å si, jeg vet hva som har skjedd, jeg vet hvordan du har det, og jeg bryr meg. Ja. Og så drakk de en whisky i stillhet, og så var det på en måte over. Så tenkte jeg, det var sånn magisk, vakkert øyeblikk egentlig.
som illustrerer litt av det du sa. Når jeg var liten også, så bodde, eller, jeg hadde veldig mye med min mormor å gjøre. Mm-hmm. Og hun, også, hun snakket aldri om psykiske problemer eller noen ting. Eller hun, hun gikk og nynna, husker jeg. Og av og til så kom hun med og satt en, skulle si, en sånn skål med potetkulle foran meg. Ja. Og det var det, mest, det beste som har skjedd for min psykiske helse, tror jeg. Så det er her som er poenget. Så andre folk. Ja. I tillegg da, så det som jeg i hvert fall har stor del av selv, er å være oppmerksom på kroppen min. Ja. Jeg er så heldig da at jeg, kroppen min gir meg signaler når hodet mitt ikke virker. Så hvis jeg blir veldig stresset eller har veldig vanskelige perioder eller noen sånne ting, så vil jeg først få vondt i magen. Mm. Og hvis det på en måte ikke tar det seriøst, så går det videre, og da får jeg synsforstyrrelser. Det er akkurat sånn at det kommer noen sånne tråder i ansiktet. Sånn. Mm. Det gjør det vanskelig å konsentrere, men det er ofte så bare, nei, bare kjør på litt til. Ja. Og da begynner det å bli neseblod. Ja. Og da liksom, må jeg bare stoppe, okay. Samt at det er for mye sympati. Ja. Så det er jo genialt, og det er i situasjoner der jeg er stresset. Ja. Så kan man i stedet få vondt i magen også, uten at jeg er stresset. Men jeg har blitt veldig flink til det, akkurat sånn som en person som liksom sparker på leggen, for å si sånn. Så, liksom, vær opps. Så det å lytte til kroppen kan også gi verdifull innsikt. Så hvis ikke du har en god venn i nærheten, da, så lytt til din kroppslige indre venn, så kan du si. Ja. Ditt indre barn. Ditt indre barn, ja. Hyl og skrik. Ja, og som, liksom, hvis du har vedvarende smerte, hvis du har vondt i magen uten grunn, hvis du har hodepine uten grunn, så kan det være stress. Mm. For stress og psykiske problemer svekker immunforsvaret. Så det gjør at du faktisk blir, du kjenner det på kroppen, stavlig talt, når du ikke har det bra. Ja, og der er jo folk litt forskjellige også. Mm. Så det kan jo være at man må bli kjent med sine stressreaksjoner. Mm. Ok, jeg er en person, når jeg blir litt skjelven i beina, ja, da er det mitt signal. Det er riktig. Du behøver ikke begynne å bli neseblod. Eller neseblod kanskje noen, og hvis håret faller av, så er det for noen, og så videre. Så. Men smerter er det typiske tegnet du er ute etter. Mm. Mm. Ja, eksem også. Er det sånn stresseksem også, er det mange som får det. Fint. Så da har vi vært inne etter mange av de mer sånn klassiske, det er fordi det er mange sånn klassiske ting, type spis sunn mat, legg deg og stå opp i til rett tid, få deg litt sollys, og så videre, ikke sant? Mange sånne ting. Det er faktisk mange som snakker om, mange som har snakket om FHI i det siste året. Ja. Folkehelseinstituttet. Men det som er litt bra der er at hvis du faktisk går inn på nettsiden der, så får du lista opp veldig mange. Sånn at det kan være så enkelt som det, altså gå inn der, sjekk, fordi at du nevnte det at det er veldig mange ting vi vet, men ikke gjør. Alle de tingene du vet står der, og så står det en del ting som du kanskje ikke har tenkt så mye over, så står det en del ting du ikke har peiling på. Så gå inn der, så sjekk. Ja, og da også jeg har jeg lyst til å ta en tilføyelse, for det er sånn typisk ting når jeg møter foreldre som har problemer med barna sine, da. Så sier de sånn, ja, det har jeg prøvd. Ja, men hvor lenge har du prøvd det? Hvor systematisk? Altså, du kan ikke bare på en måte følge etter de reglene en gang, og så si, nei, det virker ikke. Altså, du må forplikte deg til å gjøre det ordentlig. Ja. Du kan for eksempel ikke bare gå ned på treningssenteret og gjør sånn, og så sier jeg ble ikke noe sterkere. Altså, nei. Du må jo faktisk gjøre det litt ordentlig, da. Og det, du må være litt tålmodig, da. Mm. Og selvsagt, det er jo lett å si, men allikevel. Og det er jo også det liksom det siste tema som kanskje ikke det står noen på Folkehelseinstituttet, men det der med å unngå å unngå. Mm. Er du med på det? Altså, unngåelse. Altså, veldig mange når de har, eller det som skiller da, fra folk som har problemer og dem som klarer å komme seg unna problemer, er at det ser ut som det å begynne å unngå ting, unngå tanker, unngå følelser, det forsterker problemet. Så hvis på en måte jeg var redd for å møte naboen, og jeg begynner å unngå naboen, eller hvis jeg er redd for å prøve å tenke på det ekle som skjedde i fjor, så det er ganske forståelig at du vil prøve å unngå, når det gjør jo vondt, ikke sant? Men unngåelsesadferden forsterker ofte problemet. Mm. Så det er derfor på en måte, igjen da, det har man kanskje sett på sånn, hvis du er redd for edderkoppa, hva må du gjøre da? Du må faktisk begynne å nærme deg med edderkoppa. Men du må gjøre det langsomt og forsiktig og med en plan da. Du skal ikke bare hive et lass med edderkoppa på magen din, for å si sånn.
Og sånn jeg lærte å svømme, ble bare kastet ut i svømmebassenget, ja. Lære å svømme eller dø, det er ikke å anbefale. Men det er jo... jeg synes det er litt artig hva som skjedde på Møre i gamle dager. I gamle dager, ja. Men i hvert fall det å begynne å unngå ting, vanskelige ting, ja. Det er ganske forståelig at folk gjør det, men det prøver å la være. Det er klue. Og det kan være tanker og følelser du har. Og, for eksempel, hvis du har opplevd et fælt minne, da, og at du prøver å unngå det, så er det veldig lett at du tyr til alkohol, eller høy musikk, dårlig tv-serier, eller pornografi, eller lignende ting. Og det er ikke noe gærent med høy musikk eller pornografi, men klart, hvis du gjør det hele tiden for å ikke tenke ting. Hvis du gjør det begge to samtidig, ja, da er det ulovlig. Ja, ikke sant. Så det med å unngå og unngå, ja. Det er en teknikk for å unngå å få problemer. Det ble litt rart sagt, kanskje. Jo, men jeg følger deg. Vi har jo, du har nevnt det før, det har vært et mantra. Hvor, men det som du tenkte på når du sa det, var jo det at, for en ting er sånn den der med å unngå å, det kan være så mangt. Jeg har jo møtt de som er litt sånn unnvikende. Nei, jeg har ikke så lyst, ikke sant? Som er en unnvikelse. Og så er det sånn, og hvis jeg kommer med det forslaget, så begynner man å svette, og nei, det her synes jeg faktisk er veldig vanskelig. Ja. Og så har jeg møtt de som, vet du hva, det er ikke umulig. Jeg klarer ikke beina bærer meg en gang. Så det er jo, man kan komme ganske langt ned i den grøfta, ja. Og så kan man være liksom litt i det, bare det der ubehaget. Ja. Det kan være noe sånn kjempeenkelt og konkret, å si til partneren sin at det er et eller annet man er misfornøyd med, for eksempel. I stedet for å ikke si det, ja. Og så unngå det. Så kan det være det at det er et eller annet som plager deg litt, ja. Men som hadde kostet deg så lite, bare si, du, kan ikke du la være med det, for det synes jeg er litt vanskelig. Ja. Men så sier man ikke det, og så bygger det seg opp, og så kan du ikke si det, for da blir det pinlig, for hvorfor sa jeg ikke det før? Og da kan du i hvert fall ikke si det, og så bygger det seg opp, og til slutt så eksploderer det, ikke sant? Ja, men det er veldig, veldig klokt du sier det, at du må skille mellom grader. Men det vi snakker om her er jo når du utgangspunktet har det bra, men begynner, altså vi snakker om hvordan du skal forebygge og ha det vondt. Og når du først har det veldig vondt, så er det slags mye vanskeligere å begynne å unngå ting, fordi du er så skiteredd, ikke sant? Du har kommet helt dypt ned i brønnen. Men for folk flest, så er det slik at det å få problemer er en ganske gradvis prosess. Og som jeg sa i sted, så legger du ofte ikke merke til det selv før det har gått en periode. Men det som veldig ofte skjer er jo at man begynner å unngå litt og litt og litt. Og så hvis du får stoppe den unngåelsen tidligst mulig, så blir det mye lettere å gjøre det enn å vente til du på en måte er fanget i den brønnen, da, rett og slett. Men ja, det du også sier, veldig ofte så har du med par problemer å gjøre. Så rett og slett bare også si til partneren din hva du mener, i stedet for, som mange altså gjør, unngå å si det, fordi man har ikke lyst til å såre eller stresse, eller man er redd for hvordan reaksjonen kommer. Så bare å være ærlig mot partneren sin, det er også overraskende effektivt, da. Det kan anbefales. Men ja, nei, ja. Altså, men fordi at unngåelse, det er på en måte noe som kan føre deg ut i en eller annen vanskelig situasjon. Og så kan det også, unngåelse kan også være vedlikeholdende. Altså være det som faktisk holder deg i at du ikke kommer deg ut av en vanskelig situasjon. Ja. Og det kan også være det som gjør at du ikke kan kommer deg ut av det igjen. Ja, la oss si at jeg hadde vondt her, da. Ja. Så ville jeg jo hele tiden gått rundt og beskyttet her, ikke sant? Og på en måte hele tiden tenkt, når jeg går inn i et rom, tenk hvis jeg, da vil fokuset mitt være veldig på her, og ikke der. Ja. Og etter hvert så vil jeg jo få en ganske rar gang, sannsynligvis, for jeg beveger ikke hånda, og det vil forsterke smerten på sikt. Ja. Det er ganske logisk, egentlig. Men likevel så gjør folk det, både med, skulle si, reelle smerte, men også med psykisk smerte. Og det er jo det dumme da når du går til legen din og sier at du har vondt i ryggen, hva skal jeg gjøre? Så sier han at du må bruke ryggen din. Ja. For det er jo ikke å bare ligge på sofaen, det vil ikke gjøre ryggen noe bedre. Ja. Hvis vi skal sammenfatte her, når vi nærmer oss slutten, hvis vi skal sammenfatte, hva er det som er beskyttende mot psykisk uhelse? Hvis vi begynner i andre retningen, unnvikelse, ikke være unnvikende. Legg merke til det. Ja, og være bevisste. Vi har snakket om
Du sa få deg en venn. Ja. Altså sosialt, altså sett pris på dem og hva heter det å ta vare på dem. Mm. Ja, bruk de sosiale relasjonene du har. Mm. Og en ting nå bestevenn og kjæreste og andre ting, men altså alle har kanskje noen man kjenner en sterkere tilknytning til enn andre. Mm. En andre ting? Ja, vi venter med kroppen på samme måte. Følg med. Legg merke til kroppslige signaler, ta dem på alvor. Mm. Og ikke minst da, sett pris på en måte de gledene du har, og ikke kutte ut dem når du egentlig er så stresset at du tenker at jeg har ikke tid til det, eller jeg har ikke ork til det. Mm. Det er når du ikke har ork til ting som er hyggelige, du bør gjøre hyggelige ting. Mm. Så det vil være på en måte, hvis du følger de reglene her, det er jo ikke så lett i virkeligheten, Nei. Så er du ganske godt rustet. Altså. Ja. Og hvis du attpå det da, gå inn på Folkehelseinstituttet sine sider, og så får med deg den smørbrødlista der, på tips og triks til hvordan vedlikeholde en god psykisk helse, så blir det ganske bra. Ja, helt klart. Supert. Jeg synes dette var spennende, artig. Dette var da andre program. Vi skal vi ta, er du med på en til? Jeg er med på ett til, to til og flere til. Og flere. Ja. Supert. Vi har jo en Facebook-side. Det vi kan åpne for er jo det at hva vi snakker om, hva temaet vårt skal være, kan vi faktisk være litt åpne i forhold til innspill. Ja. Har dere noe som, det må gjerne være temaer som kanskje vedgår flere da, litt sånn generelle temaer, så snakker vi gjerne om det. Så gå inn på Facebook-siden vår, skriv en melding der. Mm. Ja, så jeg tenker vi har kommet igjennom alt. Mm. Vi synes det har vært artig. Håper dere har fått noe ut av det. Ja. Så ses vi igjen om 4 uker. Det gjør vi. Ha det bra.